Syns du at de gjør en god jobb? Jeg har sett verre. Er det Joakim? Dere, det er Joakim. Det er faen meg Joakim. Hei! Hallo! Jeg har gave til deg. Har du gave til meg? Ja. Åh! Vent litt. Halvparten mitt. Går det bra med deg? Ja. God morgen. God morgen, ja. Nå skal vi på tur. Tenk deg, vet du. Ja, nettet komplett da. De feirer 20 år i dag. Ja, gleder meg til. Ja, har du vært hos komplett før? Nei. Jeg hører det er kjempelangt vekk fra Oslo. Det er et stykke, men det blir en koselig roadtrip. Ja, men når man kommer bort der, så er det veldig dritgøy. Ja, det blir bra det der. Gleder meg! Trafikkurs med New Work 101. Så her er det et 30-skilt, som betyr at du skal kjøre over 30 kilometer. Og han hadde ikke lov til det han gjorde. Kjørte inn foran deg. Don't do that at home. Nei, det er ikke greit. Håper dere forstår sarkasmenivået. Bare lyder. Der ja, det må stå opp. Igjen! Tenk hvis du ikke hadde vært våken, da. Da hadde ikke jeg vært her. Det er altså alle koden min. Sånn, noen av. Det var vanskelig kode, altså. Tenk. Da er det bare å gå og finne Mohammed sin telefon, og så kan dere koden. For å gjøre det lettere for dere, det er en Spider-Man edition. Trafikkregler. Trafikkregler, men han holdt på å gå på død mann. Ja, rød mann er død mann. Du må ikke gå på rød mann. Da dør du. Jeg har aldri sett det på den måten. Da er vi fremme på komplett. Agendaen i dag er jo at jeg skal få bygge en ny PC. Jeg skal nemlig bygge Newbrook-PC-en, siden jeg har en egen PC hos Komplett. Og senere i dag så skal vi ha en livestream, siden Komplett fyller faktisk 20 år i dag, så det er fantastisk. Men, Mohammed, jeg tenkte vi kanskje skulle ta og vise litt hvem du er. Jeg tar kameraet her, jeg. Første gang du holder en kamera? Det er første gang jeg holder et sånt kamera, sånn som det her. Er det? Så det her er veldig moro, da. Ja, det er sånn den andre gangen jeg er foran kamera. Så jeg er like dårlig på begge sider. Så Mo, kjenner jeg egentlig kjent en god stund, snart 2 år. Ja. Du er jo mannen bak headset her. Stemmer. Som sikkert veldig mange vet hva er. Ja, det er rart egentlig. Jeg har faktisk fått mange folk som har snakket med meg om headset her. Som har sett headset her om igjen, om igjen, om igjen, om igjen. Ja. Og jeg så en eller annen sånn video om noen som hadde kommentert på headset her. Ja. Og bare tenkte sånn der, ikke alle går med headset her, men alle går jo med headset her. Alle gjør det. Så i hvert fall her på komplett. Ja, jeg gleder meg. Nå vet du hvem Mohammed er, og han skal være med i dag og hjelpe litt med å filme. Jeg tror jeg er best bak her. Vi får ta og gå inn og si at vi er her, og så får vi egentlig bare starte dagen. Se hva det bringer. Da er vi her endelig. Egentlig alle bygningene man ser rundt her er komplett. Der er komplett. Bak oss er komplett. Overalt er komplett. Så komplett er store. Det er helt fantastisk. Og da ser jeg den til og med har pyntet litt. Det står til og med 20 år på døra. Med ballonger og hele pakka. Vi skal bygge PC nå. Det er veldig, veldig, veldig spennende hvordan det kommer til å bli. Vi får ta og stikke inn her. Registrere oss. Så nå er vi inne på PC-rep, som er et kontor inne hos Komplett, og vi skal ta og begynne å bygge Newbrook-PC-en. Så vi må finne noen deler, da. Det er greit å ha noen deler å bygge med. Komplett, jeg. Dette ser riktig ut, ja. Se her, vet du. Dette er helt rått. Vi bærer alt bort. Er det ikke det? Det er sånn. Det er jo kjempetomt. Triller det bort, da. Det triller det bort. Her er det greia, vet du. Jeg ser prosessen. Den ligger i voksen der.
Hvor lang tid får du bruke på å bygge PC-en? 5 minutter. Nei. Kommer du bruke mye lenger tid enn det? Ok, 5 ting du liker om å bygge PC. Man lærer noe nytt, og man får testet tålmodigheten. 1. Nei, det var 2. 2. Come on. Jeg har lært dere nå. 3. Vi får lagt video. 4. Og jeg har vært med Haring. 5. 1 verktøy. Det er det viktigste. Ja, nå er det unboxing. Dette er faktisk et helt nytt komplett som jeg ikke har sett før. Vi ser om jeg får den opp. Den er mye mindre. Ja. Du tenker store greiene ut. Hvordan skal vi få plass til alt oppi her? Det skal du se. det skal vi få til. Planen med denne datamaskinen er at vi skal ta og spekke den så heftig. Dette skal bli en helt sinnssyk PC, sånn at vi kan lage de råeste videoene. Det er 2 stykk GTX 1080 i SLI. Det er et hovedkort. Det heftigste til MSI. Her kan du til og med bytte farger på hovedkortet med telefonen. Vannkjøling fra Corsair. Strømforsyning fra Corsair. Vi skal faktisk ha 64 GB RAM. Det er kjempehyggelig. Og så er det LED-lys. Er det LED-lys i den nå? Ja. Dette har vi saker. Vi går i 2666 MHz. Så her har vi noen super saker. Den prosessoren her, den er fin. Det er en 6950X. Hvis du har lyst til å finne ut mer om hva det er for noe, så får du ta og søke opp hva det er. Det er en Intel CPU. Er det 10-kjerna? Ja, det er en 10-kjerna. Det er 10-kjerna prosessor. Det funker det, Larik? På alle kjerner. Det funker på alle kjerner. Den er jo kjempefin. Prosessoren skal du få lov til å sette i. Syns du det? Siden den tør ikke jeg å ta i, rett og slett. Det er en pil der. Der er det en pil. Så skal du matche den med pilen som er der. Yes. Nå har du prosessor på hovedkortet ditt. Hva kan du gjøre nå med den prosessoren? Ingenting. Fordelen med den type prosessor er jo at man kan gjøre ekstremt mye samtidig. Det er jo det fordelen på jobbet som skal filme alt han gjør hele tiden. Så når jeg filmer og driver med det, så er det mye som skjer på PC-en. Så da er det veldig kjekt med en sterk prosessor som klarer å håndtere det, sånn at jeg kan lage filmer i bra kvalitet. Og i tillegg til det så blir det 2 skjermkort, 2 GTX 1080, som gjør at jeg kan fint spille i 4K-kvalitet, og da kan også lage videoer i den beste kvaliteten som er tilgjengelig til YouTube. Da er det RAM. Det som er litt tanken bak hele det bygget her, er at den skal være så sterk som overhovedet mulig. Men den skal også være så stille som overhovedet mulig, sånn at dere som faktisk hører videoene mine, ikke sitter og hører sånn der, nesten som en kjøleskap da, i bakgrunnen. Jeg har faktisk vurdert tanken å ha kjøleskap på kontoret, men jeg rever det for meg ganske fort. Det hadde vært veldig deilig da, når du sitter og spiller og bare, ja. Skal ha noe å drikke. For deg så er det veldig deilig, for du har bare headset på, men ja, men så de som ser på, så bare sånn i bakgrunnen hele tiden. Kjøleskapet er en dårligere mikrofon. Du har kjøpt en dårligere mikrofon, ja. Det er det ingen som hører. Nei. Den mikrofonen som driver og kutter ut hele tiden. Da hadde det blitt bra videoer. Eller må bare prøve å redigere bort all støyen. Ja. Ja, men det ordner jo redigeringsprogrammet. Sånn ja, da. Altså, redigeringsprogrammet klipper jo videoene av seg selv. Så bra har redigeringsprogrammet blitt nå. Det jeg gjør er at jeg setter på sånne VR-headset-type greier med sånne brain sensor-greier. Og så tenker jeg hvordan videoen skal bli. Selv om jeg ikke har filmet det engang, så blir videoen sånn. Så sjukt. Ja, den bare animerer den virkelig. Wow. Ok, så folkens, vi skal ta og se på noe spennende greier, men vi har dessverre ikke lov til å ta med dere på det. Altså, det der var helt syke greier. Hvordan går det, Haring? Det går bra. Det blir varm, da. Ja, man blir litt varm av PC-bygging. Hvordan ligger vi an? Du, nå driver vi med litt cable management, sånn at det skal se fint ut da, vet du. Jeg setter inn lyd...
utgaveren til kabinettet. Utgaveren? Ja, det, i hvert fall når du har sånn pølsefingre. Det er ikke akkurat pianofingre på meg. Det er noe som slår meg sånn hele tiden. For hver eneste nye del vi putter opp her, så tenker jeg sånn, herregud, det er gjennomtenkt. Hva skjer det ikke var i denne siden? Ja, altså, da tenkte jeg litt sånn, ok, her har vi bare de beste komponentene på markedet. Smasha sammen, men frisørene passer jo sammen nå. Ja, det er kult da. Nå skal vi signere en skolepakke til en av de som jobber her. Det er spennende. Hesen er jo så å si ferdig nå. Ja. Det er bare sånne små finish igjen. Vi skal liksom, vi må ha på noe foran her igjen. Ja, nå setter vi det. Blant annet. Se her, vet du. Det her er en SLI-bro som skal settes oppå disse to skjermkortene, sånn at de kan jobbe sammen. Enten så kan jeg ha en sånn plastdings, som det. Eller kan jeg ha en kul drage, som det. Så da kan vi ta og sette på den, da. Vi ser om jeg klarer det. Sånn blir det. Det ser jo helt knapt ut. Dette er faktisk godkjent, så nå ligner det på noe. Så da er det bare resten igjen. Nei, den er ferdig nå. Ja, men resten er jo det med å faktisk se at den fungerer. Det gidder du ikke. Nei, gidder ikke det da. Ok, så hvis jeg har forstått det riktig da, så skal vi prøve å starte greien. Nå skal vi prøve å starte PC-en og faktisk se om vi har gjort ting riktig, eller om vi har gjort noe feil, eller om det kanskje kommer til å smelle. Det lyser. Nå ser det ut som at jeg får installert OS på PC-en. Den er oppe, alt lyser, og alt ser veldig fint ut. Jeg er fortsatt sykt spent til å liksom bare sette meg ned når jeg kommer hjem og begynne å installere ting og da teste den litt da. Men dette tar kvarter 20 minutter, så det jeg tenkte vi kunne ta og gjøre er, i og med at vi allerede er hos Komplett, så hvorfor ikke ta oss en liten runde rundt og se litt på robotene de har her for eksempel ute på lagret. La oss gå og gjøre det. Det som dere ser rundt omkring her, er jo, hvis du tar og ser her oppe, så er det masse pappeske. Og det er nemlig alle de tingene som blir bestilt. Her er det en egen pappeskemaskin. Hvis du ser her nå, så lager den pappeske. Så her ser du at alle tingene går på rullebånd. Så er det noen som har bestilt noen greier da. Noe headset og... Skal vi ta og stikke inn, eller? Og se på det. Det var jævlig kult. Ja. Se sci-fi. Det går an, det. Stig på. Her er det mye moro. Altså, alle varene til Komplett som er små og enkle, ligger her og blir hentet ut av roboter. Og når det er større ting, så har du med et annet lager, som er rett borti her. Som blant annet TV, for eksempel. Når du bestiller en TV, så er det ikke plass til en TV oppi her. Så det ligger litt akse. Når den får en ordre, så drar den litt og henter. Det som er greia er at når på kvelden eller natta, når det ikke er så mye å gjøre, så driver den fortsatt og går. Driver og organiserer lagret sitt. Det han vet er selger mye da. Det er alltid på toppen. Så hvis han oppdager at ok, nå er det en vare som plutselig selger mye, så må de dra og så må de plukke opp alle kassene som er over den, og flytte andre plasser, og så hente kassa sånn at den er lett tilgjengelig. Det er enda kortere tid å finne. Altid morsomt å ta turen innom her. Så nå skal vi ta noen helprofilbilder først. Nå skal vi ta noen bilder med noen kule folk her også. Skal jeg ut på en pappfigur? Ja, du skal ut igjen sånn. Så da, ja, så vi må bare ha i manning. Jeg skal få en egen pappfigur. Ja, nå skal vi gjennom seg. Åh, det vil jeg ha hjemme også. Det er ikke så fett. Det er helt rått. Kan jeg gå og få en sånn at jeg alltid har deg i grunnen til? Det burde vi nesten ha i butikken, altså. Så alle kan kjøpe en sånn full-size pappfigur. Nei, men da bare, ja, så bare du har hendene liksom rundt i kroppen. Det er selvfølgelig sånn, så vil du bare, ja, sånn. Det blir bra. Denne pappfiguren kan ikke bli stor, så nå må du være helt sikker på hvordan du står. Så, da er PC-en helt klar. Jeg skal ta og stikke og streame, fordi det er Komplett sin 20-årsdag i dag. Og Mohammed, du må jo rekke toget nå. Det er ikke lenge til det går. Så, folkens, tusen, tusen takk for at du så på. Sett gjerne en tommel opp, abonner hvis du ikke har gjort det, og del gjerne videoen til alle du kjenner, også de du ikke kjenner. Så ses vi igjen i morgen, og ha det bra. Wow, det var raskt. Så her skal vi streame fra. 20-årsdagen, bursdagsstream. Så nå kjører vi snart i gang. Det blir koselig.
Det er en fantastisk rom her da. Cool. High five, etter gang. Vi snakkes. Snakkes. Ha det godt da. Lykke til på Scream. Yeah.